Hei, da skal vi se på oppgave 2-3. Vi har gitt en ligning, og vi skal først skrive opp løsningsmengden til denne ligningen. Deretter så skal vi skrive opp 5 valgte punkter som er en del av løsningsmengden. Vi skal plotte denne ligningen i GeoGebra. Deretter så skal vi finne de såkalte nullpunktene, hvor vi krysse x-aksen. Deretter så skal vi regne ut nullpunktene ved å løse ligning. Videre så skal vi plotte en linje i tillegg til, dette er jo en parabel. Så skal vi lese av hvor parabelen og linja skjær, og det skal vi gjøre i GeoGebra. Og til slutt så skal vi finne skjæringspunktene ved hjelp av regning. Så la oss først starte med oppgave A. Når vi skal skrive opp løsningsmengde, så må vi også ha et begrep om hva en mengde er. Løsningsmengde, det er da alle de xy-punktene som oppfyller denne ligningen her. En mengde skrives opp som to sånne klammeparenteser, sånn som dette her. Dette er begrepet for en mengde. Og inni her kan vi ha alle punktene som oppfyller ligningen. Problemet her er at vi har to ukjente her, x og y. Så vi sier gjerne at dette her er da alle x, y. Og så tegner vi en sånn strek. Og den streken den betyr som oppfyller. Vi sier også gjerne slik at. Så løsningsmengden består av alle xy-tupler, for det der kalles en tuppel, altså to punkter, som oppfyller hva? Jo, som oppfyller ligningen. Så skriver vi at som oppfyller den ligningen vi skal løse. Nå kan vi prøve å skrive ut alle disse punktene eksplisitt. Det vil si altså, for eksempel, hvis vi setter x lik 0, så er y lik 9. Så det er jo ett punkt i denne løsningsmengden. Problemet her er det at vi har uendelig mange av dem. Så vi klarer ikke å skrive opp og ramse opp alle punktene her i denne løsningsmengden her. Så dette her er svar på oppgave A. Vi klarer ikke å eksplisitt skrive opp alle punktene som oppfyller ligningen. Så B. Deretter så skal vi nå skrive opp 5 valgte punkter på denne parabelen. For dette her er en parabel. Kalles en parabel, den figuren her. Vi skal se hvordan den ser ut etter hvert. Så det vi gjør her, er at vi tegner opp et sånt. Vi kan faktisk tegne bortover i stedet, sånn her. Så her har vi x, og her har vi y. Og nå kan vi velge verdier for x, så kan vi da regne ut hva y må være. For eksempel så fant vi det at hvis x er 0, da får vi 0 her, og da får vi y er lik 0 pluss 9, som er 9. Det var ett av de 5 valgte punktene. Jeg kan velge ut 1, for eksempel. Så hvis x er 1, så blir det minus 1 i annen, som blir minus 1, pluss 9, som er da 8. Vel, da kan jeg umiddelbart ta minus 1. Hvorfor det? Jo, for x i annen er en symmetrisk funksjon, så minus 1 i annen, det blir pluss 1, og så har vi et minustall foran der. Så vi får minus, minus, minus. Det blir minus 1. Så det blir minus 1 pluss 9, det blir 8. Så den skal ha samme verdien. Dette blir klart når vi tegner opp grafen. Men vi sier gjerne at den er symmetrisk om y-aksen.
Til slutt så kan vi regne ut tallet for x lik 2. Så 2 i annen, det blir 4, så det blir minus 4 pluss 9, det blir 5. Vel, da vet jeg også at minus 2 er 5. Jeg trenger ikke regne det ut. Jeg vet det, fordi at den er symmetrisk. Så da har jeg regnet ut 5 forskjellige punkter. Se. Da skal vi plotte i GeoGebra. Da har vi kommet her inn på GeoGebra Classic. Det er bare å søke på GeoGebra Classic, så kommer det opp. Vi skal nå skrive inn ligninger. Da begynner vi med y er lik minus x opphøyd i annen pluss 9. Og her ser vi da grafen til, som representerer løsningsmengden til denne ligningen. Vi skulle også lese av nullpunktene, og det er da punktene som krysser x-aksen, det vil si hvor y, altså y-aksen, er 0. Da kan vi gå inn her for eksempel, og så kan vi ta punkt på objekt. Så trykker vi bare på der, som er minus 3,0, og der som er pluss 3,0. Så nå har vi allerede lest av nullpunktene. Det er minus 3,0, og det er 3,0. Og legg merke til at grafen er symmetrisk, så har vi regnet ut verdien for x lik 1, så har vi samtidig regnet ut verdien for x lik minus 1, som vi ser det akkurat like høye her på y-aksen. Hoppe til oppgave E. Finn nullpunktene ved hjelp av regning. Altså nullpunktene, det kalles gjerne skjæring på x-aksen. Det er akkurat det punktet hvor y er 0. Så y må være 0. Vel, det er det kravet vi trenger for å kunne regne ut hva x må være. Vi setter y lik 0 i ligningen, så vi får da minus x i annen pluss 9 er lik 0. Nå vil jeg da flytte x i annen over på høyre siden, slik at det blir positivt. Så det blir 9 er lik x i annen. Transformasjonen vi gjør er å plusse x i annen her. Nå kan vi ta kvadratrot på høyre og venstre side, så vi tar en ny transformasjon. Da får vi x alene. Da blir det da kvadratrot av x i annen, som blir bare x. Men så må vi huske på at vi har da to mulige svar når vi tar kvadratrot av et tall. Og kvadratrot av 9, det er da pluss minus 3. Nå skal vi plotte en ny linje inn i lag med parabelen, og vi skal lese av skjæringspunktene. Da er vi tilbake igjen her i GeoGebra, og vi skriver først inn den nye ligningen som vi har fått. Y er lik minus x pluss 9. Og oppgaven her er at vi skal lese av skjæringspunktene. Da trenger vi muligens å zoome litt deran. Skal vi se. Det kan vi gjøre der nede, og så må vi der. Så kan vi trykke oppe til venstre her, og så kan vi skrive skjæring mellom to objekt. Så vi velger akkurat der og der. Og her ser vi at skjæringspunktene er 0,9 og 1,8. Så her er 0,9 og her er 1,8. Så da har vi da funnet skjæringspunktene geometrisk. Til slutt nå så skal vi finne skjæringspunktene mellom parabelen og linja ved hjelp av regning. Det er altså oppgave G.
Skjæringspunkt. Når to objekter skjær i planet, så har de den egenskapen at x- og y-koordinatene er akkurat det samme i det punktet, så de er like. Så spesifikt så vet vi for eksempel at y-verdien må være like et skjæringspunkt. Så kravet for å regne ut skjæringspunktene er å sette y lik y. Hvor vi da setter inn den ene ligningen på venstre side og den andre ligningen for y på høyre side. Vi får da minus x i annen pluss 9 er lik minus x pluss 9. Så dette er da ligningen som vi kan nå bruke for å algebraisk regne ut skjæringspunktene. Igjen så vil vi flytte disse to her over til høyre side. Så vi får da 0 er lik, det blir da x i annen, minus x, pluss 9, og når vi flytter over 9 så blir det minus 9. Så da ser vi at vi kan stryke 9-tallet. Så sitter vi igjen da med 0 er lik x i annen minus x. Men 0 er lik x i annen minus x, det kan jeg såkalt faktorisere. Jeg kan sette en x utenfor parentesen her. Så det er på en måte den omvendte pilmetoden. Vi går bakveien. Sånn. Så hvis vi ganger x inn her nå, så får vi x ganger x, som er x i annen, så får vi x ganger minus 1, som er minus x. Så dette er korrekt. Men nå ser vi det, at dette uttrykket her er 0, dersom enten den er 0, eller den er 0. Så enten så må x være lik 0, eller så må x være lik 1, sant? For da 1 minus 1 blir 0. Og da har vi funnet x-koordinatene til skjæringspunktene. For å finne y-verdiene, så må vi da sette inn i en av disse ligningene her. Vi har jo allerede regnet ut disse verdiene her i oppgave B, men la oss bare gjøre det slik at vi vet hva vi holder på med. Av og til så har vi ikke punktene foran oss. Hva gjør vi? Vi skal da sette inn i en av disse ligningene her. For husk at i skjæringspunktet er de jo like. Da velger jeg den enkleste ligningen. Så for x er lik 0, så har vi at, dette betyr medfører, at y er lik minus 0 pluss 9, som er 9. Dette visste vi allerede, for vi har allerede regnet ut, men nå regner vi ut ved hjelp av den linja i stedet for. Hvis x er lik 1, så har vi at y er lik minus 1 i annen pluss 9, som er 8. Og det har vi da også regnet ut fra før. Så løsningen her er at skjæringspunktene er da enten 0,9 eller 1,8. Sånn. Og det var oppgave 2-3.